Velkommen til Café Anko. I dag har vi kaféeksamen, og vi har invitert masse venner til å komme og smake på vår pasta bolognese. Og det skal bli super digg. Å komme tilbake Anko veldig deilig. Det utrolig å møte folk igjen. Det virkelig savnet å kunne jobbe sammen om ting, lage mat, stå i kaféen. Og det å være i fysisk aktivitet og bare deilige miljøet, det det som utrolig deilig å komme tilbake til.